Fiskerier, og det må jeg si, det er mange jeg snakker med. Hva er største utfordringen til fiskerier? Det er for få unge folk. Vær så god. Takk. Jeg begynner liksom å oppe etter Veispålata her. Veldig bra innlegg. Jeg heter Torstein Orten. Jeg driver Orten Fiskeriselskap med en lånebåt på 15 meter for øyeblikket. Det var mye sånn med startet. Begynte jo litt før det her med et enkeltmannsforetak og tvillingbrødre mine. Og det med jeg på en måte jobbet oss opp dit. Hele tiden jeg begynte vel når jeg var 4-5 og skulle bli fisker, sikkert. Så har vi gått graden egentlig fra fiskerfagskolen og oppover til gått som lærling, har begynt på både liten og stor kyst, og etter hvert styrmannsskole og havflåten som bastmann, og andre på stor kyst på Not og Snørva og lignende. Nå fant vi ut at vi tok spirsjarken som broderen har, og det har vært litt befisk og litt forskjellig da, i tillegg til jobb på Storkyst, så startet med DAS, og det har blitt på dugnad da, på fritur her. Første halvannet året. Og da kom denne rekrutteringskvoteordningen i spill da, for oss, der broderen fikk søkt på en rekrutteringskvote, og fikk tilslag på den, så da bestemte vi oss for det fort for å rett og slett si opp alle jobber, og så kjøpte vi det som nå er Ragnhild Kristine, og var Remi Buen fra Fosnavåg, sikkert mange som kjenner til, Hans. Og da har vi drevet garndrift på den siden nyttår 2014. Det var en forholdsvis stor investering for folk som ikke har en stor fot inn i næringen allerede. Vi snakker om totalt oppimot 6 millioner. Og da skal du stille mellom 20 og 30% egenkapital da. Så vi gikk inn med oppimot 600 000 hver da, i dette prosjektet. Per i dag så er ikke alle ungdommer som kan diske opp med det. Så vi har sånn at vi har fått kjøpt oss litt mer torsk. Vi kjøpte i fjor 5,6 faktor her på en smølabåt som heter Stensvær. Og det har nå selvfølgelig hjulpet oss. I løpet av 1 år nå så har prisen på den torsken doblet seg om du skulle kjøpe oss av kvoten. Det er gjerne et problem om du skal inn i næringen. Men for oss å få en fot innenfor og har flere føtter å stå på, da, du kan si at du har noe som genererer inntekt, så kan du, sånn som jeg liker å si, det er bare å få ut og hente pengene i skyen. Og så lett er det ikke når du skal starte opp. Jeg ordet til Markus. Ja. Jeg er Markus Nygaard. Jeg driver Mariam Kystfiskelag med Kjartan nå. Mange vet vel egentlig hvem jeg sier man kommer herifra. Vi begynte nå med å vokse opp i fiskeriet da. Det er noe med en mor da, med nervet og stål. Og en far som alltid har trua på oss da. Det har liksom vært vår store interesse, og det har vært en livsstil da. Så vi bygde sjarken Skott da, når vi var 16 år. Vi begynte på dette prosjektet, jeg vet ikke helt om vi visste hva vi gikk da, men vi begynte nå i alle fall. Og resultatet tror jeg var bra da. Vi fikk i alle fall veldig mye erfaring til det, som vi bygger på nå da. Kjøpte meg en dårligkvote, og så fisket vi torsk i åpen gruppe. Og så kjøpte vi en
en eldre sjark som har 2 båter, og så fikk vi etter hvert strukturere det. Og så særte vi med skott da. Det var noe... Vi fikk en brukbar pris på det, og så dukket opp et nytt prosjekt. Vi fikk kjøpe litt mer kvote. Vi kjøper noe som ingen andre vil ha. Så jeg var omtrent hentet båten i smug midt på natta, og så stod en container på 10 kubikk, da var bare å fylle med skrot. Og så var det bindet. Da skjeftet jeg innredningen til båten og tok en skikkelig oppgradering. Og så fikk vi med strukturkvotene og drev det egentlig. Det var en relativt rimelig kvote vi fikk tak i, så vi fikk en bra start. Da. Så det siste vi nå gjorde, nå særte vi den hjemme. Og så har vi kjøpt oss en 70-fots båt nå med skillerettigheter. Så det er bare en vei å gå egentlig, og vi durer på det. Dette vi liker alle på med, og vi tror på fiskerinæringen. Men vi har egentlig vi har noen utfordringer, kan du si. Det spesielt siste året så ble det veldig dyrt å kjøpe kvoter. Det er veldig populært å være i fiskerinæringen, det er mange som vil være her. Så vi kjøper kvoter med lav inntjening, og du må ofte være kreativ når du skal fiske. Du må fiske alt, egentlig. Det har vært dyrt i Regnod lenge, og nå har det vært dyrt med større kyst, og nå har det vært dyrt å kjøpe sjark. Men det var på mange som ser muligheter, så jeg tror på næringen. Og så er det også en del investorer som går inn og rett og slett spekulærer kvoter på noe. Det er ikke så mye som går den veien som kvoteprisene gjør, og så er det en fin... Mange spekulærer det, for å si sånn da. Plansjerer pengene. Og da bruker han å hende fiskere i front, og så jeg det i og med at det må være 50% aktive fiskere som er kvoter. Så egentlig deltakerloven også er en veldig viktig bit for å ta vare på en aktiv fisker. Og så er en annen utfordring med det med strukturbåter. Både med oss har gjort den, jeg kastet en masse penger på. Vi har vært i Danmark og hentet en båt. Tok den opp til Norge, klasset den, fikk den godkjent, og så høgde vi. Vi måtte, når vi skulle ha torsken fra Steinsvær inn på Rane Kristine, så kostet det oss mer eller mindre 300 000. Det rett ut vinduet kun på noen strukturbåter her for å få torsken over. I tillegg til de 20% som da taper på grunnkvoter som var inn. Ja, så det har vært veldig sure penger brukt egentlig, i og med at det er noe ren inntjente penger, for å si sånn. Og så er det hvorfor skal ungdommen satse på en bærekraftig næring. Du kan jo si litt om det. Ja. Det er jo Markus jeg snakket om da, er at først, du kan si det er mange måter å komme inn i fiskeri på. Noen, sånn som Ian, Markus og Kjartan, har nå sett for oss at vi skulle bli fiskere her siden vi var på 2 født. Så egentlig. Men slik er det ikke for alle. Det er mange som, hovedparten av ungdommen, de går og jeg skal ikke si svima, men de vet ikke hva de vil før de er kommet dit, på en måte. Og da er det for det greit at næringen er fremme i lyset. Jeg ser sånn ut på Gossen, så er det at for det lite fiskerimiljø. Man etter at vi startet opp, og båten ligger på kaja innimellom. Det tider lenge. Hvis det og da har vi fått mye etterspørsler fra ungdom mellom 14 og 18 eldre her som lurer på å få en fot inn i næringen. Og da er det for det viktig at vi prøver å ta med oss ungdommer som har lyst til å prøve. Og det blir billetten inn for mange at de får en liten smak på det. Så kan det bli videre å
få seg kompetanse i form av å være med gjerne større båter for å kanskje bygge seg opp litt kapital til å starte noe selv. Og det som er med å starte noe selv, det er at får et stort skritt fra å gå som mannskap på en autoline. Du står og mange vet ikke hvor du fisker den en gang. De gjør jobben sin, men de vet ikke hva som egentlig skjer på en måte. Så det er en voldsomt høy, en bratt læringskurve for mange som har lyst til å starte. Det kan være en dyr læringskurve hvis du ikke har kompetanse i et fiskerimiljø som du kan lære fra. Så må vi snakke om det at det er viktig å få frem næringen gjerne i sosiale medier. Alle er på sosiale medier snart. Alle ser. Det er mange som følger båten vår på Facebook for eksempel. Og det er mange som synes det er artig at vi legger ut bilder og litt forskjellig for bedrifter. Så nå får de i vinden med framsnakking av næringen. Det er at vi kan ikke gå rundt og surmule hvis det er noe som butter imot. Det er bare for løsninger, ikke problem. Og det er viktig å få ut til publikum. Det er så kanskje kan være interessert i å få til noe. Ja, for fiskere er vel generelt ikke noen pessimister. Jeg tror det er en stor gjeng optimister hele gjengen. Så ikke har alle vært her med å Og så når i og med at vi har hatt den prisstigningen på kvoter, så er det dyrt å kjøpe seg inn. Det krever en del egenkapital for å egentlig komme i gang. For 10 år siden så kunne jeg egentlig kjøpe en 50-fots båt med et brukbart kapitalgrunnlag om du var litt oppsparte midler. Har du litt oppsparte midler nå, så er det heldig om du får kjøpe en sjark. Og da vi snakket først om det koster 10 millioner for å skulle kjøpe en 35-fots sjark hvis du skal fiske for eksempel sild, makrell, torsk. Og det er jo ikke så stor omsetning heller. Du omsetter 2 millioner. Og det ser seg selv at skal du greie å forsvare dette, så må du ha noe egenkapital. Og den ungdommen som greier å skrape opp den egenkapitalen, han skal nå være stad eller vinne i lott eller et eller annet. Du kan jo selvsagt snakke om gruppe 2 Det er en sånn åpen gruppe. Det er gruppekvote, og du kan hvem som helst kan komme inn der og fiske, så sant du fisker. Men det er noe konkurranse her, og det er ikke så mye å fiske på her. Så du kan selvsagt være stad på gruppe 2 her, du kan kjøpe en sjark, men du kommer egentlig ikke videre derifra Så om jeg greier å rekruttere noen fartøyere, kan du si, som sjark nå, som skal bygges opp, det tviler jeg egentlig på, sånn som prisene er nå. Og så er det en del bankfolk her nå. Men jeg vet ikke hvordan Altså det er realistisk for en ungdom i dag å ha 2 millioner, 3 millioner, 4 millioner egenkapital og kjøpe seg en båt. Altså, det er fiskeren, det er vi som bestemmer prisen, det er vi som kjøper kvotene, det er vi som sitter og regner på dette som jeg mener vi skal forsvare. Men litt av problemstillingen mener vi at ligger i det at det blir som å sende Molde bort til England og skal spille fotball. Det går steike godt. Det er divisjonsforskjeller. En 11 meter sjark kan liksom ikke konkurrere med en selv egentlig det er en 21 meters båt, en større kystbåt. Det ser seg selv når du skal konkurrere med sånne, det blir forskjellige premisser, forskjellige utgangspunkter. Og da er det sjarken som taper. En ting jeg vil legge til er at man kan ha et for det fint liv med å drive sjark i gruppe 2. Men selv om det er en liten torskekvote, så har du muligheter til å ha en god lønn på det, uten de sinnssyke investeringene, så lenge det er villig til å
holde på. Men da må du holde på for det mye til året. Du må, det er en livsstil, det er ikke en 8-4 jobb. Men det kan være for kjekt. Vi har mye fine dager med å drive spydfarken etter grabbe, og ja, det er ikke noe dårlig liv. Men det som får det vanskelig, hvis du har ambisjoner om å komme deg oppover i fartøystørrelse, det er ikke alle som er i stand til å drive garnfiske, eller hva det skal være for å ha et godt levebrød til det pensjonsalder. Det blir tyngre, og det sliter på kroppen å jase på en liten fiskebåt. Det er på alle for den del. Og da er det vanskelig å legge seg opp kapital nok til å kjøpe seg inn i. Ja, bare nå en forholdsvis liten gruppe N-kvote, 8-9-10 meter, så er det på mellom 1,5 og 2 millioner med en gang. Og klarer du å legge til sides rent 100 000 i året i gruppe 2, så er du peisa på. Så lenge du har et normalt liv og bruker kronasje. Man skal gjerne ha et familieliv ofte. Det er mange som får seg unger etter hvert. Og da er det ikke bare å legge til sides på 100 000-vis til å drive en timetring. Så han og Markus var på å si på store 15-meteringer, så fisker mye av grunnlaget i gruppe enn under 11 meter. Ja, det er egentlig mer savnet litt. Det kunne tenkt oss litt mer klare grenser, litt mer divisjoner, så vi forholder oss til det. Så det er noe for å opprettholde egentlig differensiert flåte, der du kan ha båt fra 11 meter, du kan ha en kystbåt på 50 meter. Men det er ingen som vil at kystbåten på 50 meter skal fiske kvoten til sjarken på 11. Samfunnet, vi mener at vi er tjent med å ha hele spektret, hele flåten. Og det er jo en rekrutteringsarena, kan du si. Det bør være mulig å komme seg inn, kjøpe mindre båt og bygges opp i næringen som eier. Da. Det er kjernen til en aktiv fisker. Da. Vi har tenkt å bruke litt tid på det er gjerne spørsmål, kan du si, eller sånn som jeg ser det nå, så er det egentlig hardt å rekruttere fartøyeiere. Der som er inne i næringen, de er inne i det, kan du si, og der er det å komme seg videre. Men det kommer ingen etter, da. De som får kjøpe seg sjark i dag, de tror ikke kommer seg noe vei, egentlig. Uten I hvert fall hvis du skal ha noe kvote eller komme oppover, da. Men det kommer til at det er et stort press på næringen. Det er mange som vil være der. Og det var enda mer lyst til å sørge for at det er kun fiskere som skal få være der. Da. Jeg tror at en aktiv fisker kan han se på sjø, han som sitter med kompetansen. Det er han som er best stilt til å drive innovasjon, utvikling. Det er noe det jeg tror, da. Ja, det skal vi ha en mindre flåte med aktive fiskere her, så må det må være levedyktig. Du må kunne gjøre et godt levebrød på det. Men det er jo viktig at, som Olestad her snakket om, så er det begynt å bli en boblenæring. For som alle vet, så kan ikke noe vokse for evig. Det vil alltid komme en nedtur. Det samme gjelder torskeprisene nå er for det god. Og det henspeiler seg I at folk er villige å betale mye mer for torskekvoten. Og når det da dobler seg I pris mer eller mindre på ett år I mindre kyst og 11-15 gjerne, og så under 11, så hvor skal det stoppe? Det blir plutselig
det blir plutselig en boble, og hvem sitter best i når du sprekker. Ja, men vi har begge gode trua på næringen. Vi peiser på. Det er eneste måten å gjøre det på. Sånn som vår filosofi er å foreløpig i alle fall å ha det mest mulig garn på mest mulig tid, skulle jeg si. Vi prøver å gjøre det best ut av de kvotene vi har, og det funker for oss foreløpig. Så det er mange måter å angripe næringen på. Det er mange måter å gjøre det på. Jeg vet ikke om noen er noe spørsmål til oss ungdommer. Du er bak der, ja? Ja, det er jo snakk om